2018 hadde vi tidenes beste resultat. Vi fikk hjelp av høye strømpriser, men vi hadde også veldig gode avfallsavtaler, mye avfall inn. Og vi klarte å holde en høy produksjon på anlegget, til tross for noen mindre tekniske problemer. Det skyldes dyktige medarbeidere, og det er jeg stolt av. Vi har alltid fokus på å få en jevn tilgang av råstoff, altså avfall inn til anlegget. Og å holde produksjonen oppe slik at vi leverer energien som skal til, både til fjernvarmen og til strøm. Og det skal vi gjøre samtidig som vi har en del innovasjonsprosjekter, vi skal utvikle oss, og vi har fornying av deler av både energianlegget og sorteringsanlegget på Mjelsamiljøet. Utfordringen er faktisk å holde balansen mellom den daglige driften som skal gå, de store utskiftingene som vi gjør på noen av deler av for eksempel energianlegget, og de nye innovative prosjektene der vi utreder CO2-fangst for eksempel. Dette må vi gjøre parallelt. Vi må ikke glemme at vi skal utvikle oss samtidig som vi skal holde en god produksjon hele tiden. Vi registrerer hele tiden en masse data, spesielt på energianlegget. De bruker vi i driften, og vi jobber med å gjøre de enda mer tilgjengelige og digitalisere alt, slik at vi kan bruke de hele tiden for å forbedre driften på anlegget. Vi er en miljøbedrift. Vi tar det avfallet som ingen vil ha. De stoffene skal ut av produksjonen og brenner det og lager fornybar energi av det. Og så tar vi slagget i etterkant og renser det eller sorterer det slik at vi får ut det metallet som kan brukes. Det er jernskrap, det er edelmetaller, det er tungmetaller som ikke skal tilbake til naturen. I 2018 så har vi installert et helt nytt renseanlegg på Mjelstad for å rense det sigevannet som går ut i sjøen. Og på energianlegget har vi meget avansert røykgassrensing, så den røykgassen som slipper ut av skorstenen der, den er nesten helt ren. Bare CO2-en står igjen. Vi slipper ut en del CO2. Det har vi startet en utredning på. Er det mulig å gjøre noe med CO2-en? Skal vi fange den og lagre den, eller skal vi produsere noe av den CO2-en vi har der?